Okay, back to game og god morgen i all hast. Og der har jeg ikke noe å gjøre uten først å ha hentet det som jeg trenger. Jeg trenger gull og grønne skoger, og der har jeg noen pinner. Har jeg flere pinner? Jeg har ikke flere pinner, men jeg har en masse med dark oak wood som jeg kan bruke til pinner hvis jeg skulle slippe opp. Ei, og så må jeg ha en bråte med jern, skal vi se. Ja, fordi at dette er jo kjedelig, men jeg har tenkt at jeg skulle tvinge dere med på å lage, hvor mange skal det være der, tror jeg? Jeg vet egentlig det. Men gjør sånn, det skal sikkert ikke være mer enn 7. Jo, jeg skal tvinger dere å være med på at jeg lager sånne jern. Åh, det går ikke an. Sånn. Å lage power rails og jernbaneskinner. Åh, det er for mye der. Ja, men da går det ikke egentlig, nei. Så, sånn om jeg. Og så kan pinnene bare få lov å være der. De går jo sånn da. Det går jo de, det var jo fordi at det ikke var nok sånne. Det heter ikke sånne det. Det heter faktisk redstone, jeg vet det. Så må vi ha de pinnene som vi hadde, de skal få lov å være der fremdeles, og så skal vi gjøre sånn og sånn. Vi skal legge iron på plass, og vi skal legge iron på plass, og så har vi ikke noen plass å gjøre av de. Vi legger det ironet sammen med det ironet, og så tar vi den ned der hvor blomstene var, og så hiver vi blomstene. Hva vil mor de si med heiv blomstene? Og det var ikke plass til flere. Sånn. 64, 65, 62. Ja, vi må ha flere. Vi skal lage flere skinner. Om jeg rekker å legge alt dette her i dag, alle sine, det vet ikke jeg, for det var en travel morning dette her. Jeg har ikke gode detaljer om det, men det var det. Så må vi legge der, og så gjør vi sånn. Det gikk ikke. Vi må ha legget en plass til. Ja, vi har en enslig liten egg. Å, kjære lille kylling i ditt egg. Sånn, den dørten hiver meg. Her var mye søppel, men nå skal vi legge skinnet seg her. Her slenger søppelet rundt. Hvorfor er det med? Ja, nok om det. Så legger vi de tilbake igjen. Vi trenger ikke egentlig kobbel, men vi hiver det ikke ut heller, fordi vi tror at vi alltid trenger alt. Det er sånn som jeg er. Og det er ikke bra. Spade kommer heller ikke til å trenge. Og heller ikke den. Det er da dark oak wood kommer ikke til å trenge. Og det som ligger her borte kommer ikke til å trenge. Men jeg likte ikke at det var planks som jeg hadde hevet. Det likte jeg dårlig. Men. Det egget trenger vi virkelig ikke. Og redstonen kan vi legge tilbake. Ja vel, nå har vi pratet. Det var altså en liten tur. Og det igjen gikk ikke feil vei. Skal vi se om det har kommet noen? Nei, det er bare sjøpinnsvin, jeg har sagt. Det er bare sjøedderkopper. Det er bare blekspruter. I den greia der, skal vi se, den greia der, nå kan vi ta vekk fakkelen, og så skal vi telle, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
og så tar vi ned en slik en, og så tar vi ned alle de. 8 og, hva skal vi se, 9. Og så 63, det vil si 54. Var det 9 det? Ja, det var nok det. Det ser ut som 9. 10. 54, det vil si 45. Fem, det vil si 36. Ja, altså, her skal vi legge skinner bortover. Og det har dere ikke vært så forferdelig mye med på. 27. Så det kan dere godt være med på litt. Og så kan vi nyte utsikten innimellom. Sånn, hallo, hallo, her kan vi reise med toget. Denne togreisen er av de mest eksotiske i Norge. 27, det kommer til å bli 18. 18. Dette går unna. 18 minus 9, det er 9, hurra! Det ble 9. Sånn. Egentlig så burde jeg ha satt opp redstone-fakler samtidig, i stedet for å ha en egen tur for det etterpå. Men det er for sent. Og der er det 9, da kjører man tomme. Kom an. Der kjørte man tomme. Og toget kan gå. Så her kan vi se tilbake på. Men vi skal bo der nede. Der skal bygges et hus til der. Tror det eller ei. Der skal jeg bygge et hus til. Jeg må bare finne ut av helt nøyaktig hvordan jeg skal bygge det huset der. Skal vi se. Boms. 64, det vil si 55. Det ble 54. Det var litt mye. Da går toget for sent. Ei! Da går toget for sent. 46, det stemmer. Og så er det 37 igjen. Jeg har en spindelvev. Jeg har en spindelvev. 37 var det jeg skulle komme til. Jeg har en spindelvev, og vi må sove. Vi vil ikke høre spindelvever her oppe, for da detter jeg ned. Og da må jeg komme, ja, det var ikke, akkurat her var det ikke så farlig da. Ja, jeg har alltid med seng, jeg. Jeg har alltid med seng. Det er fordi at jeg skal kunne sove der jeg er, og ikke måtte gå helt hjem. Og der er masse med pyser som sier det, ja, men da, hvis du da mister den sengen, så vet du, så blir du tilbake til, det er datteren. Ok, det har skjedd før. Vi må ned på trener og hente den. Sånn. Da vet ikke spillet hvor du skal spåne deg henne. Nei vel, men det gjør det. Du kommer tilbake til en eller annen gang. 28. Det, 28, det var veldig. Nei, nå har jeg begynt å bli kvikke her, skal vi se. Forsiktig. 27. 28. Nei, det må være feil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det var aldeles ikke feil. Systemene er rette når vi kommer til 19. Ikke 18. Sånn. Systemene tar ikke feil. Og 19 skal være 10 igjen. Sorry.
Vi sier ni med. Og så må toget gå litt ekstra på den strømmen der. Skal vi se. Det er jo rett frem. Altså, jeg gjør det jo fryktelig lett for dette toget. Å bare lage en strekning som er på samme nivå hele veien. 64, det er 55. Jeg har satt opp en masse med fakler, men jeg får det jo igjen. 55 var det. 55. Der nede går de, på avstand ser disse hønene så utrolig søte. 46. På den andre siden. 3. Der. Kom. Sånn. 46. Og det blir en ny, og vi har bare kommet til 32 når vi begynner å nærme oss der borte. Vi skal bare gå bort der. Der er det, ja, har jeg vist dere at det er et hull i jorden? Nei. For 37. 37. Jeg skulle ha satt opp fakkel der hvor det ville komme en power rail. Så hadde jeg visst det hele veien. Wow, 28. Der. Her har jeg gjort det, uten å vite om det. Det er underbevisstheten 28, da er det 19. Se her også. Her også har jeg gjort det, den datten her. Den ble forskrekket over at jeg faktisk hadde gjort noe riktig. Skal vi se, 20, da tar vi, da blir det 20. Da blir det igjen 11. Og her blir det skummelt. Her, dette blir skummelt. To igjen. Sånn. For. To igjen. Her ligger den jo, denne jernbanelinjen, den beveger seg egentlig langt opp i været. Og der er det trygt og godt der. Nei, nå gjorde jeg noe dumt. Nå kom jeg ut av hele systemet. Nei, skal vi se. Og 2 og 64. Nei, det var ikke bra. Men ok, da er det 7. Og da blir det faktisk 57 vi skal ned til. 7. Ja, her ligger det alt for langt nede. Det er nivst. Og så 9. Det ble 48. Dette er Arild Store tellekurs, og dette blir 39. 40 og 39. Og det er ikke farlig så lenge det går en sånn liten, han har sagt hybrid. En sånn som er en blanding av en and og en kylling og en gås som går der nede. Men når det plutselig er en creeper som står der og sprenger hele jernbanelinjen i fillebiter, og det ikke er noen måte å lage gjerde rundt her, det blir verre. Ok. 30. Det var 29, det var for langt. Skal vi se. Sånn. Og der. Og så blir det 21. Ja. Og ja, den står der og i veien. Og da gjør den også det, skal vi se. 24, 22, 21. Og her skal vi ha 21, 1, 2. Nei, der var det fakkel i veien. Da må vi sette fakkelene høyere du har. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Og så må vi krave videre, har jeg sagt. Så må vi ha faklen oppi der, sånn at ikke det er veien for noen. Sånn. Ok, da har vi faktisk kommet så langt at vi har hva? Jo, vi har gravd oss inn i et fjell.
Det er lenge siden vi lagde tunnel. Men nå har vi da kommet til en ny tunnel, og den kommer til å bli bare bitte litt lengre. Den går rett under her, hvor jeg har stående fakler. Så for at egentlig burde jeg ikke vise hvordan det ser ut der vi kommer frem. Nei, det skal være en overraskelse. Vi går hjem igjen på gården og spiser maten vår, og er fornøyde med arbeidet her inne i her gårdeltunnelen. Vi hopper ned. Vi finner jernbanelinjer som forløpig ikke har redstone torches. Så derfor må vi løpe hjem. Yes, the long run. Her kunne man antagelig ha ridd på hesten frem og tilbake, men det er ikke greit å legge skinner fra hest. Det er jeg sikker på at det er folk som har forsøkt det, og som har mislykkes med det. Jeg er veldig glad for når skinnene mine går så høyt opp i luften som dette. Men forløpig så har faktisk ikke sånne udyr vært et stort problem på skinnegangen. Det som har vært et problem, det har vært sauer. For hvis du treffer en sau, så går, kommer fremdeles ikke noen mops ned i det. Nei. Jeg må åpne på den ene siden så mopsen kan komme dit. For de kommer ikke til dette ned ifra den der, the great dirt wall. Skal vi se. Her var vi, og så legger vi tilbake. Nei, den ligger nede der. Sånn. Skinner, power rail, nei, gull mener jeg, power rails, vanlige rails. Og så er det neste som jeg skal gjøre der, er graving. Og da må vi vel gjøre noe annet her også, sånn at ikke det bare blir graving. Vi kan ikke bare sitte og se på at jeg lager en tunnel gjennom et helt fjell. Det tar jo en evighet av tid. Men da blir det litt spennende hvordan det er når vi kommer ut på den andre siden, i hvert fall litt. Kanskje kan vi lage noe der også. Men jeg skal i hvert fall ha et nytt hus her, og i ovnene er det ikke noe lenger. Og det som jeg ikke har vist dere, som jeg skal gjøre før vi går, det er at det er han, byggmesteren, der Baumeister, han har vært her og fikset på den litt rare stasjonsbygningen der oppe. Han sa rett nok at det gikk ikke an, sånn som jeg hadde, så, det gikk ikke an, det som jeg hadde gjort var så dumt, at det gikk ikke an å reparere i det hele tatt. Men han har nå gjort det da. Så nå synes jeg det ser ganske kult ut. Nå ser det liksom sånn ut som jeg hadde tenkt det skulle se ut. Men som det liksom ikke ble, liksom. Så da går vi inn igjen, og så sier vi takk for denne gang, og så har jeg fått se den nye stasjonsbygningen som byggmesteren har bygd. Og så skal vi si, ha det så lenge til denne morgenen. Ha det bra. Oh.